Så de første årene av livet mitt så bodde vi på Svalbard. Og pappa jobbet som gruvearbeider. Og så flyttet vi til fastlandet for første gang, og jeg hadde aldri sett gress før. Og første gang jeg så det, så var jeg livredd for det, fordi det var helt nytt for meg. Hei sånn, jeg heter Sigurd, og jeg jobber som Project and Community Manager i Startup Lab her i Solnesviken. Vi er 4 ansatte her i Bergen, men jobber med 20 startups med totalt ca. 80 gründere. Og vi hjelper dem med alt fra investering til å hente kapital og generelt gro selskapet sitt. I 2018 så flyttet jeg til Bergen for å studere kognitiv vitenskap på universitetet her i Bergen. Det var egentlig hovedsakelig fordi UiB er det eneste universitetet i Norge som tilbyr den utdanningen. Det var et veldig bra studie, men problemet var at det var veldig generelt. Så det var veldig mange retninger man kunne gå. Og når du studerer noe med teknologi og data, så er det mange muligheter til deg ute der. Og da brukte jeg mye tid på å gå rundt og prøve å finne ut hva jeg ønsket å jobbe med. Jeg prøvde å hente plakater rundt omkring og snakke med masse ulike folk, men det var liksom ikke noe som var helt for meg da. Og jeg er liksom vokst opp til det at det er ganske viktig å liksom gjøre noe man ønsker å holde på med. Og det er helt ok å skifte retning og bane sin egen vei. Så de første årene av livet mitt så bodde vi på Svalbard, og pappa jobbet som gruvearbeider og endte opp med å flytte til Rogaland og gjøre noe helt annet. Så med den inspirasjonen der, så ønsket jeg å gjøre noe som jeg faktisk var interessert i å jobbe med videre. Og det var innovasjon. Så måten jeg kom inn i innovasjonsmiljøet her i Bergen var at jeg var med på et innovasjonskurs på Marineholmen, og syntes det var utrolig interessant å jobbe med. Og fant etterpå ut at Startup Lab hadde sommerplass for studenter, der du fikk mulighet til å sitte og jobbe med et eget prosjekt, eller en idé du hadde. Det var veldig vanskelig å forklare til folk hvorfor jeg satt her, i stedet for å faktisk ta en jobb der jeg fikk betalt, eller reise rundt og oppleve mange ting. Men det viktigste for meg var egentlig å kunne gjøre noe som jeg engasjerte meg for, og som jeg syntes var interessant. Og etter jeg satt her om sommeren, så var jeg med i 2030, som er et klimaprogram av Startup Lab. Og der jobbet jeg direkte med Lerøy, og fikk prøve å utvikle en bærekraftig løsning på emballasje. Så det vi kom opp med var en bærekraftig sånn plastemballasje laget av tang og tare, som vi hadde kokt ned og laget en prototyp av i kollektivet til han ene natten før. Og det ble en veldig stor suksess. Vi vant første premien, og jeg fikk veldig sånn mer smak på hele det her innovasjonsopplegget da. Og da neste år lyste Startup Lab ut en stilling som intern, som jeg søkte på, og fikk den. Og fikk da første gang liksom, bak kulissene på det å være med i det innovasjonsmiljøet. Det var utrolig givende. Jeg fikk være med å utvikle 2030 til et nasjonalt konsept, og jeg fikk møte utrolig mange interessante folk her i Bergen og i Oslo. Og så endte det opp med at jeg fikk en fulltidsjobb rett fra internshipet, og har jobbet fulltid siden da. Det jeg likte veldig godt med å jobbe i innovasjonsdistriktet, var at du fikk virkelig kjenne på denne koblingen mellom akademia og studier, og faktisk jobbe praktisk med teknologi i arbeidslivet. Det området her i Bergen har utrolig mange muligheter for studenter som er engasjert og som ønsker å gjøre noe kult med teknologi eller innovasjon. Jeg tror bare min sånn, lærdom til nye studenter i dag er bare at du må være villig til å ta
og se de mulighetene som der ute. Det er veldig mye interessant man kan gjøre, men man må egentlig bare tørre å prøve seg.